Hei og velkommen, mitt navn Morgan Nilsen, og dette her min nye YouTube-kanal Vikingpenger. Min andre YouTube-kanal, som bærer min navn, Morgan Nilsen, har fått veldig mye oppmerksomhet fra nordmenn i det siste. Der snakker jeg jo på engelsk og snakker om investeringstips generelt. Der har jeg veldig mange internasjonale gjester, så det er mest naturlig å snakke engelsk. Det er veldig mange nordmenn som har spurt meg der om jeg kan lage mer informasjon om Norge og hva som er konkret her, så derfor tenkte jeg å gjøre det. Det er formålet med denne kanalen, og her skal jeg også snakke norsk. Her skal vi snakke om alt som har med personlig økonomi å gjøre, enten det er aksjer, krypto, fondsparing, eiendom, jobb, skatt, og så videre og så videre. Det er jo slik at enten du er fattig eller rik, student eller pensjonist, så vil penger være en viktig del av livet vårt, og vi vil være tjent med å lære å forvalte dem. Jeg har vært investor på fulltid i ganske mange år nå, og har plukket opp noen ganske gode vaner underveis som jeg har lyst til å dele. Så derfor er det bare å trykke på subscribe-knappen, så du får tilgang på videoene når det blir lastet opp. Velkommen ombord, dette her skal bli så bra!